Drømmer du om en stor enebolig med plass til familieselskap i hagen? Da har vi nå et gullkorn på lager, nærmere bestemt på Rensvik. I Einersgade 22 selges det nå en pent og godt oppgradert enebolig med to garasjer, lun og solrik terrasse og ikke minst flotte uteområder. Boligen har blant annet installert fiberkabel fra NEAS, og det er varmekabler i alle gulv med unntak av bod i sokkeletasjen. Innendørs finner vi en lys og fin stue med peis, varmepumpe og plass til spisestue. Det lekre IKEA-kjøkkenet var nytt i 2011 og er i hvit høyglansinnredning. Her er det integrerte hvitevarer, kjøkkenøy og praktisk badløsning. Boligen har to flotte flisdagte bad. I første etasje finner vi både badekar og dusjkabinett. Det pene badet i sokkel var nytt rundt 2007-2008. Det er totalt 5 soverom og alle er av god størrelse. Det er også en trivelig TV-stue, romslig gang og en tre, samt en trivelig terrasse ved den store hagen. Her kan man grille og kose seg med venner og familie, og har du grønne fingre, er det her midt i blinken med eget drivhus. Her bor man barnevennlig og fint, nært skole, barnehage, butikk og ikke minst flotte turområder. Velkommen til visning. Vil du vite mer om eiendommen, ta kontakt med meg. På 454-99060 eller annbjorn@viseiendom.no.